Det er rett før jeg skal gå og legge meg, men jeg måtte bare filme det her fordi at vi har klart å få 1500 abonnenter før 2017. Noe som vil si at vi har fått 1000 abonnenter mer enn det målet for 2016 var. Så ja, dette er da realiteten, folkens. Så utrolig gøy. Tusen, tusen takk til alle sammen som abonnerer på oss. Nå skal jeg gå og legge meg, men det her blir jo da på en måte begynnelsen på vloggen, så vi ses jo veldig snart. God morgen! Og vi er klare til dagens siste arbeid, ikke dagens siste arbeidsdag, årets siste arbeidsdag. Og jeg er trøtt som en dupp. Jeg husker mamma pleide å si det, jeg skjønner ikke helt hva det betyr. Men jeg er det i hvert fall. Det skal bli så deilig med en fridag i morgen at jeg klarer så vidt å forklare det for å være helt ærlig. Men jeg ville ikke vise så mye av det i vloggen i går, for at jeg vil håpe på en måte Guro kan bli overrasket. Men jeg rydda en del her hjemme i går, sånn at Guro slipper å ta alt alene fordi vi skal ha gjester i kveld. Jeg prøver å finne ut hva jeg skal spise til frokost, men det er ikke så veldig mye å velge mellom, for jeg Guro, altså, det er ikke Guro sin skyld, men Guro handla inn rundstykker og litt sånn i går, men det er jo fortsatt hos Petter, for at jeg var liksom sånn, nei, det er ikke farlig at det ikke er hjemme. Men, ikke det at det er farlig, men da har jeg jo ikke det her, så får jeg jo ikke spist noe frokost. Så, ja da, Robin skal sove over hos oss i natt, så vi har kjøpt inn, så vi kan lage litt frokost og sånn til han i morgen. Nå har vi heldigvis sånn Dolce Gusto-maskin, ting som funker, så han får kaffen sin i morgen. Good, good. Så kan vi lage vår kakao. Or something. I dag så legger vi ut mål og ønsker video. Eller, ikke mål og ønsker, mål og planer for YouTube 2017-videoen legger vi ut i dag. Men jeg har jo ikke peiling på hva slags spilleliste jeg skal legge den i. Who knows, kanskje jeg må lage en annen. Det jeg tenkte på var at hvis dere har noen... hvis det er noen videoer dere gjerne vil se mer av, eller noen videoforslag dere har eller noe sånt, så legg gjerne igjen en kommentar. Egentlig når som helst legge igjen på hvem som helst video, men nå har dere muligheten da på den mål- og planer-videoen til å legge igjen kommentarer der. Dere kan legge igjen kommentarer på vloggen, Instagram, Facebook, hva dere vil. Men hvis dere har noen videoer dere vil se mer av, eller noen forslag til video vi ikke har gjort enda, så kom med dem. Jeg vet vi har fått et spørsmål om vi kan ha en sånn hva vi har i veska, videoting. Det er ikke veldig, altså vi hadde en... I høst tror jeg det var, rett før vi skulle dra på ferie sammen med Kine. Eller var det ikke da vi hadde sammen med Kine? Jeg lurer på når da vi hadde sammen med Kine. Men vi kan godt ha en, men da blir det sånn kanskje rundt februar-mars en eller annen gang, sånn at vi lar det gå litt tid mellom hver gang. Men i hvert fall jeg har byttet væske, så det er jo helt klart mulighet for å gjøre det på nytt. Jeg bare husker ikke hvem det var som spurte meg om vi kunne ha det. God morgen! Jeg er hjemme. Klokka er blitt 11:30 faktisk. Jeg skal rydde kjøkkenet, og så må jeg legge en strategi, fordi det er jeg som skal lage maten til i kveld. Robin pleier å være den som lager middagen på nyttårsaften, fordi han er jævlig flink til å lage mat. Men han jobber i dag, så i dag har det falt på meg. Det går bra. Jeg skal steke kalkun og sånn, så den på en måte ordner jo seg selv. Så det er ikke noe problem. Men jeg skal også lage en sånn annen greie som Robin pleier å lage, som jeg fikk oppskriften av han. Så den blir spennende. Jeg føler at jeg har glemt noe. Jeg vet ikke. Vi får se. Men jeg skal i hvert fall først rydde kjøkkenet, fordi at jeg må ha plass til å jobbe på. Og så... Jeg tror jeg kanskje mamma kommer innom en liten tur for å hente et spill, tror jeg. Men jeg tenkte jeg skulle vise dere noe.
Jeg var innom Kiwi i sted, fordi Pia ville gjerne ha oppdrag, eller Finding Dory, til å se på i morgen, når vi bare skal ha en sånn slekkedag hjemme. Så da fant jeg den på Kiwi, men de hadde også nakkekoteletter fra First Price, som de hadde satt ned på 50%. Så jeg kjøpte det her, og det nesten 900 gram til 24 kroner, sier vi. Og den her, som den har hengt over, men jeg tror det er cirka samme mengde, til også 24 kroner. Så til, for en femtilapp, så fikk jeg kanskje nesten 2 kilo med nakkekoteletter. Og det er litt kult, fordi at nakkekoteletter har jeg tenkt at jeg skal kjøpe en stund, fordi Grim lagde en veldig god rett med nakkekoteletter til oss når vi var i Bergen i høst. Så jeg har veldig lyst til å prøve å lage den jeg også. Så de her skal rett inn i fryseren. Jeg kjøpte 2 pakker, for ikke fordi at vi skal lage alt på en gang, men fordi da har jeg til senere også. Så kjøpte jeg en sånn liten dunk med Waldorfsalat til Pia, fordi at jeg vet at Pia er veldig glad i Waldorfsalat. Hun pleier egentlig å lage sin egen, men i år så har hun ikke gjort det, så da tenkte jeg at jeg skulle kjøpe en sånn til henne, så hun har det å kose seg med hvis hun vil ha det til middagen i kveld, eller hun vil ha det til frokosten i morgen. Jeg tror ikke det her er helt sånn Waldorfsalat som hun er vant til, men den er sikkert god. Her er kalkunen vår i dag. Jeg var på jakt etter en kalkun på ca. 3,5 kilo, men det fant jeg ikke, så jeg måtte kjøpe en på 5,3. Den har ligget i bilen min i natt, fordi at jeg ville at han skulle tine, for jeg kjøpte den i går. Den er fortsatt ganske frossen. Hvis jeg klarer å ødelegge den middagen her i dag, så kommer jeg aldri til å tørre å lage middag til noen igjen, tror jeg. Altså han er ikke liksom stivfrossen, det er han ikke, men han er kanskje ikke så tint som jeg hadde håpet at han skulle være. Og her ligger jo da posen med innvollene, eller godsakene som man kan kalle det. Det skal jeg jo koke og så lage saus på. Ja, det er 3 timer til jeg må sette den inn i ovnen for at han skal være ferdig til klokka 6. Fordi eller det står i hvert fall på matprat.no så står det at jeg skal regne en halvtime for hver kilo. Noe som vil si at det er i hvert fall, ja, det er nesten, for da 5 timer, det er jo da 2,5 timer. Og så nesten en halv kilo til, det er 1 kvarter, ja, så si 3 timer da. Så hvis gjestene kommer klokka 6, så må jeg ha den her inne i ovnen til klokka 3. Og det er 3 timer til. Jeg hadde også glemt å ta opp med distefarse, så den er også ganske frossen, men den pleier å tine ganske fort, så den får bare ligge i vasken og gjøre sitt, før jeg skal da blande inn ting og ha den i ovnen. Jeg kjøpte noen aluminiumsformer i går, jeg har ikke peiling på hvor jeg har dem hen, for jeg trodde kanskje jeg hadde tatt dem med inn her, men det kan virke som Pia har ryddet opp, så da vet jeg ikke helt hvor de er hen. En liten update on the turkey. Den virker som man har tinet ganske bra. Yes, nå er det bare en time til jeg må sette den inn i kjøleskapet. Det blir feil. Ikke fryseren heller, hva heter det? Ommen. Så nå skal jeg dra og hente Pia, og så er det rett tilbake hit, og så skal jeg visst binde opp de her. Oi, ok, så var den litt frossen til. Kom igjen da. Jeg begynner å få litt panikk for at den ikke skal tine. Jeg vet ikke hvordan det er å sette den inn i... vi kommer straks tilbake, jeg gidder ikke å slå av lyset. Jeg vet ikke hvordan det er å steke den når han er frossen. Altså, da må man jo beregne litt mer tid, regner jeg med. Og sånn går det når Guro skal lage mat. Jeg kan lage mat, det er ikke det. Det bare går ikke alltid etter planen. Inn i det hullet. Jeg skal også lage. Om jeg sier Guro har kvise på kinnene. Kvise? Jeg har en vulkan. Herregud, det er varmt her. Ja, men kan vi ikke skru av ovnen da? Nei. Nei.
Ting må tine! Ja. Jeg føler jeg skal... Men... Jeg merker jeg er litt stressa. Hvorfor det? Jo, for jeg synes vi har dårlig tid til å gjøre stasj. Ja, men altså, så fort vi har maten inn i ovnen, så er det ikke så mye vi får gjort der, så da må vi begynne å gjøre det til stand. Ja. Jeg har lagt gaven til Robin under tre. Ja, men hvor er bursdaggaven? Og jeg trodde du hadde pakket den inn sammen der, ja. Nei, det tror jeg ikke. Ja, da skal vi lage kalkun da, folkens. Og første tingen vi skal ordne er hårføner. Fordi selv om kalkunen har ligget i bilen i natt, ikke i kjøleskap eller i fryseren, så er han ikke tørr. Altså, han er ikke tørr. Det er ikke det jeg mener. Han er ikke... Herregud, vi er sånn de der kjerringene på dårlig film. I know. Så dette må da snappes til alle sammen og legge til oss på Gobi og sånne ting, for det er ikke hver dag man lager kalkun med hårføner. Lekse til alle sammen. Ikke gi Guro og Pia ansvaret for maten, for da skjer dette. Gjør noe som Vetle sier, Guro, og sett inn kalkuna. Ja, men først så skal appelsina inn. Og så tar vi litt sitron. Appelsin, og så banan. Ikke, vi har ikke banan, det var bare noe mamma pleide å si. Og så inn med litt appelsin til. Hvor fullt skal det være inn her? Jeg vet ikke. Altså, du bør ikke overdrive. Guro, jeg tror ikke det trenger å være helt fullt. Blir det ikke veldig syrlig da? No, vi har aldri lagd kalkun før! Jo, det har du! Men ikke sånn fancy igjen! Ikke sånn til å... Guro, bare fordi kalkunen har sitron og apelsin i ræva, så betyr det ikke at den er fancy. Unnskyld, det heter rumpa. Hva skal du ha oppi der? Og da leste jeg på nettet at rosmarin passer bra til kalkun. Og lam, for den saks skyld. Åh, nei, men Jesus, det her er jo overtidig. Ja. Sånn cirka. Og så hater jeg å ta i smør, så det her blir jo kjempegøy. Oregano. Ja, tenk om. Vi har pizza i fryseren. Hvis det ikke går dritt. Vi har en mini-pizza, men... Jo, men da får ungene mat, så får vi voksne ta noe annet. Vær sånn at jeg har frysende alle julepølsene i dag også. Men altså, vi har jo den der medister-tingen som jeg skal lage. Ja, ja. Kanskje jeg må føne litt på det her også, for å få det til å bli smørbart. Smørbart. For det jeg vet at Robin tror jeg har gjort, er at han... Ta det under. Ja, under men, der. Men jeg vet ikke hvordan jeg skal komme inn her, om jeg bruker kniv og stæsj, da. Ja. For du må være veldig forsiktig, ikke du river... Ja, ikke sant? Mm. Sitt på! Ja, men Gud, du må ta i det, og så må du massere. For jeg leste i sted at det gikk an å ta ostehøvel og så skjære smør på den måten. Neste år så blir det ikke dette til middag, hvis jeg skal lage. Hvorfor ikke det? Fordi du må ta i smør? Nei, fordi at det går dritt allerede! Nei da! Guro, nå må du ikke være så negativ! Ja, for jeg er ikke kjent for å være det. Nei! Så... Do you like your massage? Birdie birdie nam nam. Og jeg kommer til å vaske hender i hele kveld. Ja. Madrassen til Robin står klar langs veggen. For han skal sove her. Og så har jeg kjøpt speil på veggen. Speil på veggen. Speil for Maria på jobben i dag. Jeg leste også på nettet at det er ikke noe som heter for mye smør når det gjelder kalkun. Det passer jo fint det da. Og som dere ser så vlogger vi med det nye kameraet. Dette er ikke det vi skal vlogge med, men jeg tenkte at nå som vi var her hjemme, og siden det er helt nytt, så kan man jo like så godt gjøre det. Ja, men du har ikke fått så veldig mye ned på siden av det her. Det må vi jo gjøre noe med. Og så ligger det en klump på toppen, men det ser du sikkert. Jo, men det er ikke noe som heter for mye smør. Men hvordan får man smør ut og bli på? For det bare liksom renner av, liksom. Ja, men... Skulle jeg kanskje ha tørket kalkunen først?
I don't know, Guro. Jeg har ikke gjort dette her noe mer enn du har for gjort. For massage! Men du trenger jo ikke å ha den klumpen liggende sånn. Neida, men det er bare for at... Jeg regner jo med at det her er fordi at vi skal få en sprø sånn greie. Som skal. Det er ikke det det heter. Skinn! Vi gjør det på den måten der, for vi er nødt til å sette den inn i ommen. Ja, men vingene da? Skal jeg smøre på vingene også? Ja, har du ikke gjort det? Det her er vingene da. Ja. Ja, ta det overalt. Jeg så også at jeg hadde fått svar på Snapchatten fra kjæresten om... Når jeg sendte en snakk om at jeg føna kåken. Jeg er veldig spennende. Han kommer til å bli... Han kommer til å bli smårar. Jep. Jeg glemte også å prøve smake smørrebia. Nei, men hvem er som vil det da? Da er den her klart å gå i ommen. Det er bare med distefarse, med kuttet opp grønt eple, fiken, ikke fiken, aprikos, og alhonde, ingefær og litt svart pepper. Det skulle egentlig vært nellik oppi også, men det hadde jeg ikke, så da kutta vi ut det. Dette er en oppskrift som jeg også har fått fra Robin. Den skal nå inn i ommen, og så skal den skjæres opp og has til kalkunen og sånn. Ligger litt etter skjema, kan man trygt si. Gjestene kommer om 3 kvarter, jeg har enda ikke gått i dusjen, men... Den kalkunen, den lever jo sitt eget liv. Eller det blir feil å si det også. Men den siden som var ut, den er liksom ferdig. Og den siden som er inn i ommen, den er ikke ferdig. Så jeg måtte snu litt på den, men så var det flere ting som skal inn i ommen, så da måtte jeg snu enda mer på den, og sette inn det. Så det blir ikke mat klokka 6 her, altså. Bare sånn at det er sagt. Men det får bare gå. Vi er cirka i rute med alt annet. Pia er nå ferdig i dusjen, så fort hun har på en måte kledd på seg og tørket håret, så går jeg i dusjen sånn at i hvert fall en av oss er klare hvis folk begynner å komme. Så får vi bare se hvordan det blir. Sist innspurt før gjestene kommer. De her? Ja. Jeg vet ikke. Hvordan grønne da, tenker du på? Altså, er det en grønne i skala? Jeg vet ikke, jeg ser det ikke. Nei, da er den helt ikke grønne. Nei, men hvis du trodde den var det, så... Snapchat fra Maria! Hun tror om hun er på vei. Det passer bra for maten, jeg er ikke ferdig enda! Elisabeth, her er jo mye større. Ja, men kan du ikke bare dele dem av? Eller blir det da dumt? Fordi at de blir lettere gårdestykker, og de blir lettere gårdestykker. Kaos. Vi skjønner oss fortsatt ikke helt på kalkuna, fordi at den, ja, vi vet ikke helt om det er ommen våres, eller hva det er for noe, men deler av kalkuna ble ferdig på 1 time. Noe som er litt rart, fordi at han skal stå inne i 2,5. Noe stemmer jo ikke 100%, men pyttsann. Alt kan ikke gå perfekt når jeg og Guro skal lage mat. Neste år så tror jeg jeg skal jobbe for Robin på nyttårsaften. Og så kan Robin ta seg maten, for det er den trygge tingen å gjøre. Jeg har den her på leppene mine i dag, og jeg er så fornøyd med den fargen. Jeg synes den er kjempefin. Jeg vet liksom ikke helt om jeg synes den har vært så mye penger, men den er veldig fin da. På øya så har jeg Lorac Pro paletten min. Og da har jeg brukt taupe og garnet. I en sånn veldig kjapp og enkel sminkelook som jeg lurer på om jeg skal filme video om på, mener jeg. Og maskaren jeg har brukt er den her på de øverste vippene mine, og så har jeg den nye favoritten min til den nederste vippen, og det er Revlon Ultimate All-in-One. Den her er veldig, veldig bra, for kosten er så liten, så den får jeg liksom til å ta på de nederste vippene. Jeg har også den her, som jeg egentlig hadde helt glemt at jeg og Guro kjøpte vårs. Men jeg lurer på om jeg skal spare den og filme en first impression av den. Så da er vi klare. Eller tunikene, eller hva jeg skal kalle det her, er fra Alexis Mote. Og bare, jeg har en sånn, i den her som det går mest i blåfarger om, men det her er liksom den grønne da. Nå er det et eller annet som piper, hva var det? Var det en bil, Guro? Var det en bil? Jeg tror det. Ok, men jeg tror jeg... Skal vi se. Du tror du har løst problemet? Hva med det? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror vi bare sjekker den kalkunen ut igjen. Ja.
så hadde jeg på den for en grunn, for at det... Så den der må snart være ferdig nå. Ja, så den ser jo kjempefin ut da. Den skal begynne å skru på. Den er 87 der. Men nå har du liksom laget den til pinnsvin, så jeg tror vi kan si vårs. Jeg tror jeg skal ta den ut, jeg. Ja. Er den der dingsen ferdig, ja? Det tror jeg ikke. Nei, da lar vi den stå. Nyttårsaften tok en interessant vending. Guro er på legevakta. Hun har fått sånn vondt i tarmen igjen, sånn som hun har hatt. Sånn som hun hadde når vi var i London, og hun hadde det også for noen uker siden, tror jeg det var. Så hun fikk det igjen i kveld, så Maria har kjørt opp på legevakta. Så jeg ble her sammen med Robin, for jeg har ikke noe til hjelp når det skjer uansett. For jeg bare klarer ikke helt å roe meg ned og bare fly frem og tilbake. Så da er det bedre at Maria kan være med og ta vare på henne litt. Så nå skal jeg og Robin ta oss og gå ut. Det er klokka 10:50, snart 2017. La oss håpe Guro får en bedre start på 2017 enn det ser ut som. Men... så lenge hun er på legevakta, så kan hun få litt hjelp, i hvert fall få noe for smertene. Så da får vi ta oss og feire det nye året. Ta oss og feiringa vi, og så får vi ta oss og se hva som skjer. Det høres ut som det kan være en del bra raketter. Nå lurte sikkert Robin fælt på hvem jeg sto og pratet med. Men bare sånn, ok, nå har det klikket for damen.